flytta til Hokksund. Rasja I leiligheten på Klokstalva. Fikk flytta inn til Trym. Morra tover Laila og nymfe på raketten Tim. Fader hadde flaks og gett. Snuten tok nøkkelen til operen. Måtte ta tesen. Første som møtte meg var ei skløtte og en mega proteinbøtte. Meld meg på Paradise Hotel. Ved det gasbjakka på at det trien har fått flubber I fitta når han ser DJ Broiler. På valutaen på morgenen Kvitta kebab av Mohammed Krasja bilen hans foran Øboen bærer det til utover kvelden Legger på et par fins på den resterende gjelden Åh, Hokksund Rumarne har kjøpt seg kampen Åh, Hokksund Dette ikke noen fattig slum Hokksund.